pleasant good evening, ladies and gentlemen. It is now time. The one and only. There never will be another. God dag. Jeg har allerede vært oppe i en og en halv time, og jeg har dusjet, spist, drukket kaffe og ordnet meg. Og nå pakker jeg sekken. Jeg skal på skole og jobbe med en innlevering som burde være så å si ferdig i løpet av torsdag. Så det er bare å get to it. Jeg skulle ha med meg kaffe. Kanskje jeg bare må lage kaffe med en gang. Ja, kaffe er viktig, og jeg har ikke penger til å drive og kjøpe meg mange kopper med kaffe på skolen. Det koster 10 kroner for en kopp. Og hvis man da vil ha tre, så blir det 30, og da blir det billigere å bare lage litt termos oppi her. Ja, uansett. Og etter jeg har lest, så skal jeg og Karen feire på stadion, og hun skal hjelpe meg, eller hun skal ta tida når jeg skal springe 100-meter-testen. Det er faktisk helt sykt at det er nesten 8 uker siden vi gjorde det sist. Tida går så fort, det. Ja. Og sammen med den innleveringen vi har nå, jeg har liksom chillet egentlig litt. Ja, der er med den, som man jo gjør når man har god tid med innleveringen. Men jeg tror jeg har gjort det ganske greit i forhold til mange andre i klassen, så det kan jeg trøste med meg. Nå må jeg lage kaffe og ordne meg litt lunsj jeg må ta med meg. Sånn, da var kaffen laget. Fikk jeg små rydde opp bittelitt. Sånn. Sånn, så har man fått plass. Det er så sykt mye med meg. Jeg skal trene etterpå, så har jeg treningsklær over. Jeg har kommet hjem fra skolen, jeg har vært kjempeflink og effektiv i lag med Karen og Katrine. Så jeg er veldig fornøyd med det, og jeg ser lyset av tunnelen, i tunnelen, på denne innleveringen. Og det er sykt delig for jeg må egentlig gjøre den ferdig i løpet av til og med torsdag. Så det er veldig delig. Nå skal jeg bare hente speilreflekskameraet og skifte treningsklær, så skal jeg og Karen ned på stadion, for jeg skal ta 100-meter-testen. Så skal vi ta litt bilder av sånn av meg når jeg springer. Så ja, det er sol ute, og vi har sol så å si hele dagen inn i stua, og det var sikkert 30 grader her når jeg kom inn, og ikke en eneste O2-molekyl. Det var så dårlig luft her. Sånn luft er litt å lure på om jeg skal sette opp utrinne. Uansett, dere bryr dere ikke. Nå har jeg vært og tatt 100-meter-testen, og det var kjempebra resultat. Sist jeg sprang det her, det var da den første uka da jeg begynte med dette treningsopplegget, altså for 8 uker siden, da sprang jeg 100 meter på 18,4 sekunder. I dag sprang jeg den på 17,16. Woo! Det var faktisk ganske bra.
Det er faktisk ett sekund. Det er faktisk over ett sekund. Så det er super, super, super fornøyd med. Og jeg har til og med... Jeg har ikke trenet akkurat sånn som jeg hadde planlagt det. Og enda gjorde jeg det bedre. Det... I hvert fall føler jeg når jeg springer 100 meter og skal på en måte springe så fort jeg kan, så hva jeg tenker på og hvilken kroppsdel jeg fokuserer på har så sykt mye å si på ja, hvor bra jeg springer. Altså, da jeg sprang forrige gang så hadde jeg ikke lest så veldig mye på teknikk og hva man skulle liksom tenke på for å gjøre det bedre. Men det er nå så jeg prøvde å tenke på i hvert fall noen få ting, ikke så veldig mye, og it was good, yes. Så nå kan jeg fornøyd skrive det opp i oppgaven og si at ja, jeg gjorde det bedre. Yeah. Det er alltid det samme spørsmålet. Hvordan neglelakk skal vi ha på nå? Jeg har hatt den her på i en uke, og den er så fin og holder seg så bra i forhold til de andre neglelakkene mine. Jeg har ikke så veldig mange sånne dyre som er ganske bra, jeg har heller billige som ikke varer så lenge, så... Nei, vi får se! Jeg var litt usikker på hva jeg skulle gjøre, så jeg gjorde noe annet. Oi, babyen min på Sims skrik. Det går bra, den bare sulten. Der har vi den ene hånda, og der har vi den andre. Se hvor lenge jeg gidder å ha det sånn, men... Det er artig med litt variasjon i hvert fall. Nå har jeg spillet Sims i stunden, og nå skal jeg legge meg. Selv om det var veldig artig å spille Sims, så må jeg opp i morgen. Veldigvis. Så vi ses i morgen.